Då är Paul som spelar. Ja, Paul berättar. Alla som har sett på ting här vakna på så borde det göra dig nervös. Banjo-Kazooie. Kan jag inte se på mig borde det här? Odin begynte med I-O. Och så hörde jag liksom Banjo-Kazooie-style. Det var inte problemet. Problemet hade ingen slutte. I-O. Nej. Du hadde ikke trykt no der, for det en krisesituasjon. Jeg hadde lyst til å holde og bare... Fuck off! Du må skumle opp dette, Petter. Hva er Rikard da? Oh, fuck, det har jeg ikke tenkt over. Å, fy faen. Nei. What? Er det? Nei, det har du skjedd. Det er bare litt... Tell me more, tell me more. Det er bare litt intimzona. Poisonous. Poisonous. Richard, hold on. Bring me serum. I saw some, but didn't bring any. Det var jo dumt, da. Fann en krab. You're gonna make it. Thanks. Ok, fastest route. Don't test me. Noen som husker, husker du? Sjekk kartet, R2 med en gang. Paul, klarer det sikkert. Girl. Ja, vi har tid på oss. Ikke, bare ikke. Åh, gud, jeg er så glad for at Paul har det her. Paul is on the case. Alle sammen, vær klart å kjeft på Paul trappa, hvis han fikk opp. Det sier så at... Nei, du skal jo ned trappa. Nei. Ja, men hva skjer med den røven? Bare ikke helt på styr. Jeg vedder på at du kommer til å fuck opp der nå. Det driter jeg. Ok. Victory at sea. Det går bra, dere. Det går bra. Nå skal vi få se, Adrian. Time is his, yes. Timing is impeccable. Yes. Elsker det. Nå må du bare få vekk et hode, ser du. Nei. Nei. Snakkes på land. Du skal se nå, du bare se. Der ja, rett i kuken. Han er sikkert død-ish. Du trenger ikke å få Jill til å være den mest traktorlespa i verden, liksom. Men du spiller og skyter folk i kuken og... Du har helt rett, faktisk. Du har helt rett. Ja. Jeg tar hvert oppakke alt. Nei. It's too late. Du kan godt være litt slem hvis du vil ha, da. Jeg vil ha fuck up den her. Jeg vil ha gått ned trappa, og så... Egentlig opp på den andre safe-rommet. Ja. Det er helt sykt, altså. Jeg spilte å spille her sikkert 40 ganger. Jeg klarer å fortsatt bli confused. Hjelpig, liksom. Oh. Hvis du spiller det et par ganger... Helst det, kanskje? Ja, vet du hva? Det der fortjener jeg pluss. Helst det, kanskje? Vi må vente til han har klart det. Ja, det var en jævlig god, tror jeg. Ja. En sånn pre-cum-klapp. Den kom litt tidlig, men den, ja, okay. Det er for kjent. Koitus-sesjonen, det var ganske interessant. Been there, done that. Der var det en dude som var på kramla bak i. Ja, det er ikke alt som er rydda opp i på veien, ikke? Men det kommer vi etters. Han ligger og blør, ja. Ursækta. Han ligger. Bare tråkke over, Trine. Snakkes Harald. Altså, Harald. Jeg skjøter den i skrittet med Harald. Det er Harald. Ah, han er røyset her. Vi skal navnet alle som Bjarni til. Ja, men det er i hvert fall navnet en Harald. Ja, ok, vi hadde Ragnar først, og så var det en Lars, nei. Og så var det en Leif, og så først, var det... Først var Spyr-Leif på dere, men følger meg. Ja. Det er navnet til han. Spyr-Leif. Spyr-Leif og Harald. Jeg tror den første to var Spyr-Leif og Knut Leif. Ja, det var det, ja. Oppfinnsomt. Vi begynte jo faktisk med navnet igjen, vi bare slutta med etterpå. Ja. I hvert fall tre nå. Ja, ok. Spyr-Leif og Knut-Leif og Harald. Hva skal du kalle slangen da? Det er slangemann. Slangemann. Guttorm. Guttorm. Ja. Yes. Jill, here's my radio. It has to listen to Radio Rock in Trondheim on it. They got lots of Metallica. Det må jo være verste radioen for deg, Adrian. Radio Rock, det? Nei, det er bare radio med bare Metallica på. Åh, ja. Uff. Take my hand! Yeah! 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 Unødvendig bruk av herbs.
Unødvendig bruk av vid og hans. Nå kan ikke vi gå og plukke opp items, så vi springer videre til slangen. Ja, men jeg har en lighter, merker jeg? Jo, det kan være kjekt. Jo, stemmer. Jeg trenger faktisk ikke å backseat til den her episoden, merker jeg. Nei, don't. Du kommer til å gjøre det, Lell. Jeg kommer til å gjøre det, Lell. Fordi det er spillet jeg har spilt så den igjen. Du er det der, Paul. Nei, jeg bare tenkte at jeg skulle en flighter, og så tenkte jeg at jeg ikke skulle en flighter, og så tenkte jeg at jeg skulle en flighter. Skjønner du hva livet mitt er? Det er en kamp, ok? Jeg tror på det. I go home! Det har ikke vært lett, det er det. Nei. Men kommer han fyren til å bare ligge der resten av gamen nå, eller? Nei. Nei. Han går sånn tur. Oh. Når han blir lei, så går han sånn tur. Når han blir leif, så går han sånn tur. Men vi kan jo se det. Zombie-life. Nei, åja, han fikk han. Ja, det var han, ja. Rikard. Så er det bare for meg at uansett hva du heter, så når du blir zombie, så blir du et eller annet life. Bortsett fall Harald, da. Ja, det blir Harald-life også. Harald-life. Det er bare enklere for deg å kalle meg. Skal du legge inn? Ja, du må save oss. Knut-life går bra. Sven-life. Sven-life, ja. Jomar-life. Å nei, det er Roger-life. Fisk-life. Jonny Fiskliv. Hva heter han da? Fisk... Hæ? Fisken Sverre, jeg vet ikke. Åh... Nå er jeg sent, nå er jeg tidlig. Nei. Det begynner han. Vi har jo nettopp begynt. Ja da. Westlif. Westlif. Jeg holder på. Westlif. Jeg likte at jeg sa det, og så var det en som catchet det, og så spredde seg litt sånn hele sofaen. Åh, det er glad i for oss. Høstlig. Der ja. Var det riktig vei, Vegard? Åh. Åh, vi har facecam. Ja, den joken redd av meg. Nei, vet du om du ble med nå? Nei, jeg gjør det da. Høstlig. Sånn. Det blir den? Jeg tror det blir den min. Ja, ok. Westlife. Jeg må tenke sånn tre ganger for å se om det blir speilvendt for riktig. Ja. Det er sånn jeg tipper vi har episodenavnet der, vet ikke hva jeg. Ja. Westlife. Westlife is best life. Ja, ok. Skje. Ja da. Paul kan jo spille her. De er så svære, men de jiggler jo. Jiggly Valentine. What? What? Jiggle fine. Jesus. Trine til Kenneth. Rett i Trine. Kenneth? Det er ikke Kenneth. Det er Rikard. Det er Richard. Kenneth og... Det er han som blir første. For Dick for sure. Han død i åpningssalen. Kapow. Oi! Første headshot! Pam-pam-pam-pam-pam. Gjør meg hovla, men... Dere må gjerne hyl i min ære. Det var ikke sant alle gjorde. Wow. Bare insta 8 out. Ja, mer enn halvparten gjorde det. Handgun magazine! Den ligger den ikke blitt misset én gang hittil. Hva da? Hver gang jeg blir plukket opp en handgun magazine. Så har jeg begynt å synge etter noe annet. Handgun magazine! Eller... Nei, glemmer. Det var bare det at... Klunk. På den kameravinkelen her så ser det ut som det glasset der plasser feil. Ikke at det ligger. Så skjef, liksom. Det står bare og... Det er på hjørnet, liksom. Magic. Oi, Paul, du! Oi, Paul, du! Hei, Paul! Skyt deg selv! Pow! Kom så. Han satt fast i stolen, ja. Nå, det skjer! Oi! Ja, men der det var den. Gjorde den det. Ah! Yay! Nå kan vi spille Moonlight Sonata. Puslespillene ramler på plass. Er det alt her? Ja. Er det bare du som kan den der, Magnus? Tydeligvis. Jeg kan... Altså, Beethoven Moonlight Sonata er favoritt klassisk stikk mitt ever, så... Jeg har bare hørt Magnus nyn på når jeg har sagt det, så det... Jeg drev og sang litt på den tidligere. Og du gjorde det, ok. Når du bad om å... Nynn-notan? Ja. Du sitter sikkert for langt vekk, jeg hører ikke. Jeg prøvde å spille på gitar mens vi hadde pause i sted, ja. Men da var sikkert det hodet ut. Jeg tror du gikk forbi meg faktisk, mens jeg drepte meg en liten ting. Kanskje jeg bare ikke hørte det. Ja. Nei, jeg kan ikke spille en gud lenger. Jeg kunne den før.
Med både dun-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 
jeg ga opp etter strofene som er med i Resident Evil, egentlig. Too hard! Too hard! Didn't have enough time to rehearse it on guitar! Guitar! Good time! Good time's my guitar! Play Moonlight Sonata! Moonlight. Didn't have enough time! Oh, Blink, yeah, please. Listen to it in my sauna! Altså, Blink, cover Moonlight Sonata, please. Før i tiden så surfacet en sånn her rundt på Napster, og back in those days så var det en låt som var på Napster som var Blink 182 med Phantom of the Opera. Som ikke er Blink i det hele tatt. Phantom of the Opera, ikke på Blink-musik. De ligner ikke nok på Blink da. Det er pretty one. Tok du med resten av shiten? Hva dreier jeg? Skulle ikke merge shits? Merge shits? Jeg spør egentlig ikke å gjøre det. Trenger ikke? Nei. Må gjøre det senere, men Paul har stor kontrolling. One steely boy, han. Steely boy. Men Rasmus er jo the boyest boy. Åh, nei, men det er Rasmus. Boys of all boys. Hva sa du? Ja. Rasmus, du tar begge feil. Det er som the boyest boy. Det er du som the boyest boy of all boys, Rasmus. Men vent, er ikke Rasmus alltid fabulous? Jo, det er han også. En fabulous ultimate boy også. Han er fab 100% av tida. Stemmer. Og han er også the boyest boy of all boys. Og så er det Rasmus Helldiver, Espen, vet du. Vi må ikke glemme alt det her da. Hva da? Kjært barn har mange navn. Hva sa du for noe? Rasmus Helldiver, Espen. Helldiver ass first. Ja, Helldiver ass first. Dra meg baklengs rett ned til helvete. Ass. Booty first. Skjer jeg den Frogger-episoden av Glover og din dag? Det er bare sånn generelt livstips, egentlig. Ja, bare skjer den. Skjer Frogger-episoden. Altså, hva på egen at lyset er skjevt? Du tok ikke med hele skiten. Ja, det er det jeg sa jo. Storke den på... På... Magnus hadde poeng. Ja, jeg sa jo at du måtte merge skiten. Du må merge, det kan du ti et par ting, altså. Paul, du må merge! Hvis du må den vinn tilbake, så har du et safe room med andre veien. Her er det? Ja, det er zombies gjennom den gangen, men vi vil kanskje gå gjennom den gangen uansett, så... I'll take your word. Yeah. I'm dead zombie boys, zombie boys. Jeg vil helst at du springer, eller ok, nå har vi en ganske good... Good line work. Ja. Altså, en halv runde til her i sofaen blir bra, norske. Det er sånn safe, vi kan... Nok igjen er resten av sånn gang. Altså, dere er flink resten også! Men... Nei, du bare... Jeg bare flir av blikket Odin ga meg her. Hold rundt det til jeg blir bra nå, så bare ser Odin stygt meg. Det var en definitiv spøkel, altså alle her har gjort det veldig. Ja, vi har det. Vi har jo, altså ingen er dødd, vi har dødd inn, ja. Det er jo fucking amazing. Selv om vi prøvde. Vi prøvde, ja. Vi prøvde. Vi har ikke dødd. Vi vet ikke om tenke. Det er dødden. Nei, Jomar er fortsatt det. Jomar! Jomar! Og det er egentlig veldig for lite å spille heller. Om du skyts en gang eller noen gang, så går tilbake om de har mistet helse. Er det hva du sa, Jomar? Altså, nå skrev vi jo han. Hvis han ikke er død, om spillet husker at han har tatt skade. Jeg tror det. Hvilket? Det gjør det. Nei, jeg synes ikke. Jomar og Lita og Jenny Elias, de er... Jenny Elias, vet ikke. Jenny Elias. Det var snakk om, ja. Jeg tror vi har følt med i stedet. Kjør du merge skiten der? Yes! Kan reloader shotgun selv så ta med hvis det... Eller, nei, det går bra. Ordsa. Jeg tror vi finner shotgun selv tilbake i det rommet. No, not so not that. Vi har ikke enda dere blå kristall. Nei, men den er jo rett at den der trenger å bruke den. Nei, er ikke det den? Det er doven, ass. Jeg sang egentlig om Moonlight Shadow, bare bytet Shadow i sånn måte. Carry the way by Moonlight Shadow. Det er en blå enn en gul. Ja, en røven. I am Moonlight Sonata. Ja, men jeg tror... Og så siste den dette ned i koffen. Ja da. Han er død. Jomar ligger der fortsatt. Han er død. Ja, han er død, men han må fyres opp. Han frys. Tenk på Jomar. Ta fyr opp på Jomar. Diamond-rommet inn der til venstre. Nei, vi skal ikke dit nå, men... Var det en kniv der? Det var det. Oi!
You go that way, but I go home. Det var en self-defense kniv. Men fuck den kniven. Self-defense knife. Jeg overlater den til noen andre. En hyggelig liten overraskelse fra Paul. Meg til deg. Hæ? Det er overhovedet ikke denne veien jeg skal. Nei. With a knife. From me to you. From my hand to your heart. Litt jeg går på å sende veldig mye informasjon gjennom veldig lite uttrykk. Jo, men jeg vet ikke hvor godt det kommer fram på Let's Playen at du bare kikker på meg. Petter la... Sånn, jeg og Magnus driver så deler en sånn fotskanke. Og så begynner jeg å joine plutselig. Ja, altså, en snik liksom den lille Darth Vader-foten sin. Og så skal jeg dra igjen snart, så jeg trenger. Men trenger ikke å spare liksom, bare. Jeg trenger å touche tegnen, altså. Og da sender jeg et lite blikk. Åh, oh, oh, silence. På Petter. Oi, se på han nå. Snu kameraet. Orskritt. Du skal snu deg selv. Er det lyrisk dans? Bare stille deg foran kameraet. Er det lyrisk dans? Jaas! Jaas? Det er ikke en drikk her da, så er det ikke en lyrisk dans. It's a me. Det er en jævlig vakker sang da. Skal du pisse her? Poetisk. Oi! Oh. Oh, Jill Valentine for president! President Evil! President Evil! Curse Dio! Eliminate the past to survival in his estate! How did it end up like this? A guy in a lab coat brought me a meal and plate of food and said it! Sorry to put you through this, but it's for security reasons! So when it hits me, it all makes sense now. Okay. Du sa det allerede. Nei, jeg vet ikke. There are only two people that know the secret of this mansion, Sir Spencer and myself. If they kill me, Sir Spencer will be the only person that knows the secret. But for what purpose? It doesn't matter now. It's too dangerous here. My family, I hunt her here. I decided to escape. Jessica! Lisa, I pray you're safe. How could I be so careless? I lost my favorite lighter, the one Jessica gave me for my birthday. Now it's going to be that much harder to escape this dark place. November 13th, the date when my fate was sealed. My aunt was hospitalized just 3 days before that. Jessica and Lisa said that they were going to visit her. I wish they could be there with her. But with even as I'm writing this, memory is coming back to me more vividly. Just before I passed that, I remember that man in the lab coat said something like, "Most likely your family is over here! I pray for their safety!" Somehow I managed to get out of the room. But getting out of this master won't be easy! I have to get past all the booby traps. Time runs! Go all back! Lambs. I have to get back! What is life? Baby, don't hurt me! Don't hurt me! No more! Time! Apropos time, det var en episode, tror jeg. Hæ? Oi, oi, oi. Nei, ikke helt der. Ja, på 18 da. 20 er cirka der vi har vært. Ok, det kan vi godt. Keep going. Hva, ja, ja. Hvor lang tid har hva er... Hæ, hvor er det? Vi er på 18. What's the time? What's the time? Vi har tatt opp i 18 minutter. Ok. Jeg vet... Det ble litt fuktig i dag. Jeg liker å spørre, hvor mye tid har vi, og så bruker vi sånn masse tid på å springe rundt inn i hylle. Ikke sånn, ikke sånn. Man må jo leke litt også. Ja. Man må jo leke med ilden, da. Tenker jeg skriver. Kommer en veldig dramatisk ton her. Yeah. Spring til save rom og så ta, eller skal du ta den? Du kan jo bare ta den en gang da. Ja. Fløy, du. I am the tiger. Ja, det er det den du tenker på, ja. The gem, boy, ja. Da blir det shotgun-skudd, eller blir det en minidisk, eller... Jeg tror det er shotgun-skudd. Det er ikke det for... Jo, det skal være en minidisk. I am the tiger. Jeg får faktisk helt litt kino. Så sånn! The eye of the tiger! Lange sverde gjennom høvdet. Og det korte sverde gjennom... Beste gitarrippet. Herregud. Rev.
Dotano. Ja, det var en halv T, tror jeg. Ja, jeg vet det. Og ja, så du er nødt til å si ja på den første, nei på den andre enden, og så prøver jeg noe så å si ja på den første enden. Ja, det er litt... Ja. Keep on turning. Ja, nei, ikke helt. Snu deg rundt. Turn around. Av og til så føler jeg alt, nei. Jeg kan ikke teksten nok til å oversette. Every now and then I feel a little bit closer while listening to the sound. Alt det så føler jeg meg litt nærmere når jeg hører etter lyden. Jeg vet ikke. Jeg trenger det her i natt. Men så la meg ikke at sommeren som var på gulvet var bort. Ja, he's gone. What? Gone with the wind. Kan man det? Var det... Nei, du skal ikke gjøre tigger. Du gikk fra min rommet. Oh! Jeg er så tiger. I am the tiger. Da får jeg plukke opp kniven, og så jeg kan gave til meg selv. Ja! Hvilket jeg har gjort ved flere. Jomar! Jomar, ja. Det er Jomar i disse haller. Er det mennesker som gjør det? Hvis jeg liksom føler at jeg har brukt for mye penger, og er liksom sånn, nei, men jeg må ha denne tingen også, så kjøper jeg det som en gave til meg selv, og da er det ok for å ha en gave. Ja, alle har vel kjøpt en gave til seg selv. På skala fra 1 til 10 på alt, hvor glad er du i shopping? Alle ting du kjøper her selv er gav av selv. Altså hvis det er til meg selv, så er det sånn... Altså, bare sånn generelt, det å... Det er jo kjempegøy å bruke penger på å føle at det er for vittre. Det er det. Men jeg tror det er rett at det er incendiary shells sin andre enda. Men... Det er maskinen. For det er en rød. Du sa jo om at det er forskjellige... Du kan være en rød eller en gul. Jeg tror kanskje du kan... Det er en annen handgun med, liksom. For det er en red gem, og det er en yellow gem i spillet, så vidt jeg husker. Ja, nesten type 5, så dette når du kom på. Jeg følger mer, sånn. Ikke bruke red gem på tigeren. Nei, det er det som gjør. Bruk gul, da får du en emo-disk. Nei, moldisken må du ha for å komme inn og spille. Så den kan ikke lokke deg der. Du må ikke ha den. Moldisk må du jo ha på slutten av spillet. Nei. Fordi... Stuck in two smoky barrels. Ja, det er jo hele måten du kommer deg gjennom labben på til slutt. Det er jo å bruke moldiskene på de fire stedene. Ikke det bare for å komme ned til personen som er fanget? Nei, ja, jo det er det kanskje. Jeg tror jeg da. Oho. Men må ikke du hente ut Chris da? Nei. Jeg tror ikke det. Ok. Jeg har ikke gjort det, så... Kanskje du må det? Jeg tror det er... Time will know. Time will know. Time. Det er det jeg sier. Time will know. Faen, det er blitt en ting, altså. Time. Time will know. Da har vi jo en episode, ikke vi? Det har vi definitivt. Ja. Jeg vil gjøre en sløsende ting før jeg drar, og da bruker jeg innkrypen. Å nei. Det er bra. Støttes. Jeg har ikke så mye jeg kan hindre deg å gjøre det, i motsetning til alle andre sløsninger du har drevet på. Nooo! Ja, ta for meg. Jeg synes det her har vært great A-gameplay på. YouTube! Mikkelbra. Mikkelbra. Ok. Det her gjør seg godt på YouTube. See you in another episode! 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 Episode!